Det var jo en selvfølge når Grindar skulle feire sitt 40-årsjubileum, at de skulle få delta på et eller annet vis. Fordi at på denne skolen møtte jeg opp i august 1976, spent og nyfiken på hvordan denne flotte skolen var, og hvordan mine år på denne skolen skulle være. Så her har jeg vært elev fra 4., 5. og 6. klasse, og senere så har jeg også hatt gleden av å få være foreldre til ikke mindre enn 3 elever som har hatt gode oppvekstvilkår, god undervisning og et godt pedagogisk tilbud på denne skolen. Når vi ønsker velkommen til et 40-årsjubileum, så kan vi ikke gjøre det under bedre forutsetninger enn i dag. I dag så viser Vestlandsværet seg fra sin desidert beste side. Her er det sol, her er det godt å være. Vi har verdens flotteste publikum, nemlig Åkrabuer og Karmøybuer. Og ikke minst, bak meg så står verdens flotteste og dyktigste skolekor. 280 elever i Grindar skole. Gi dem en applaus! Nå er nok de litt utålmodige, så jeg skal bare korte i denne sekvensen. Vi skal nå få lov å høre 2 flotte sanger, som vi kanskje har hørt før, i hvert fall den ene. Vi skal nå først få høre en sang som heter «Skal vi være venner?». Det var en sang som var gjennomgangsmelodien når Grindar skole hadde en flott forestilling i Åkrahallen i 2014, der temaet var «Vennskap og nei til mobbing». Og deretter så skal vi høre en bursdagssang, der vi helt sikkert kjenner melodien, men ordene i dag er helt nye og skrevet for denne anledningen. God fornøyelse, hjertelig velkommen til 40-årsjubileet! Skal vi være
Det straffer seg å ikke gjøre lekser. Jeg har alltid lært det, at skal du heller tale eller et foredrag, så må du gå og gjøre deg kjente med plassen. Det hadde ikke jeg gjort, og i dag når jeg kom, så var det ikke noe talerstol. Så husk det, unger, gjør lekser. Det er lett å merke at han Jarle er ordfører, for han har jo snart holdt hele talen min. Alt, jeg hadde tenkt å si det han sa. Ok. Kjære alle sammen, lærere, elever, samt til dere som på en eller annen måte har vært tilknyttet Grindheim skole. Gratulerer med 40-årsjubileum. Jeg må si det så det er. Jeg ble svært stolte når rektor Hege Mæhle tok kontakt med meg og spurte om jeg kunne holde jubileumstalet i anledning Grindheim skole sitt 40-årsjubileum. Jeg er like nervøse og spent i dag som jeg var når jeg skulle begynne i klasse 1A for omtrent 40 år siden. Etter jeg hadde sagt ja til å holde en tale, så tok jeg kontakt og spurte hvor lenge jeg skulle snakke og hva jeg hadde lov å si. Og da fikk jeg følgende svar. Jeg tenker du får kunstnerisk frihet, men innen visse grenser da, smilefjes. Vi ser for oss at du får 5-10 minutter. Og det å fatte seg i kortet, husker jeg at jeg gjorde en gang på skolen. Vi fikk lekser å skrive stil om mobbing. Min stil ble som følger. Per gikk med aviser, han ble mobba. Sitat slutt. Det er tydelig at rektor har gjort sine lekser og sjekket meg litt ut. For det er velkjent blant de fleste lærerne som jeg har hatt opp igjen tiende, at jeg ikke kan holde kjeft og er ganske frittalende. Personlig så har jeg et spesielt forhold til denne skolen. Det er nå 40 år siden Grindheim skole var ny. Vi som var 69-modeller var så heldige at vi fikk begynne på en flunkende nye skole. Og mange gode minner om min tid på Grindheim skole, både i lag med elever og lærere. Vi reiste på skoleturer til Austra Sio. Vi reiste til Bryne og besøkte gamlelæreren vår, hun Elfri. I vår klasse så sa vi ikke fru Stava, nei, noe så hette hun, Sandve hette hun. Vi sa ikke det mer, vi sa Elfri. Og så bytta vi fotballbilder. Bilder med Sandve, altså mannens Elfri, som også var lærer her på skolen. Vi hadde skolelag i fotball, og vi gjorde det ganske så bra. Husk at i en av siste kampene vi skulle spille, så var det under tvil at jeg skulle få være med, for jeg hadde gjort et eller annet fantaskap. Jeg husker at tårene tridlet når jeg var i samtale med dette med læreren vår, en Helge. Men fikk heldigvis til slutt lov til å være med på den kampen. Den episoden jeg husker best var en gang vi var på teater, og jeg ble litt for stor i kjeften mot Mortmann, læreren til klasse, heller til B-klassen. Jeg fikk regelrett pryl av han. Der og da syntes jeg at det var veldig urettferdig, men i ettertid så har jeg innsett at det var på sin plass, og det var velfortjent. Vi elever og unger skal ha respekt for lærere og de voksne. Det er imponerende å se hvor godt skolen holder seg. Den er nesten like fine i dag
som han var når han var nye. Og det skal dere ansatte og elevene ha æren for. I min tid på skolen var det David vaktmester og vaskekonene som alltid passet på at skolen var i toppstand og rene og fine. Altså, alle ansatte og elever opp gjennom tidene skal ha ære for denne flotte skolen. Det er ikke bare skolen som holder seg godt. Synes ikke de lærerne som var der når jeg gikk på skolen heller har forandret seg så mye. Jeg kan nevne noen få. Fru Lund, fru Tange, fru Vågenes og en Helge Kristiansen. De er omtrent like nå som de var for 40 år siden. Så som jeg husker det, så er det med et fantastisk godt miljø på skolen, som ble ledet av vår gode rektor, Bjarne Ottøy. Det var alltid noen kjekke prosjekter på gang. Ottøy hadde jeg i valgfag i trearbeid. Husker godt at vi skulle bygge en lekehytte, som skulle være hovedpremie til skolebasaren. Vi var stolte, vi som fikk være med på dette, følte oss voksne når vi sto der med spikerbeltene våre. I friminuttene så var det lek som passte de fleste. Guttene spilte fotball, jentene hoppte spring, noen var i klatrestativene eller på karusellen, og når våren kom så var det klinkekuler til alt. Når skolen var nye så hadde vi ikke gymsal. Gymnastikk hadde vi i bomberommet, eller hvis været tillot det så hadde vi utegym. Ski i Teichen, eller skøyter på Kjøsvollvatnet, eller brentball i skolegården. Det funket altså bare det. Jeg husker godt de fleste lærerne, og den dag i dag er jeg behilst med de fleste. Må si, jeg synes de er litt greier i dag, heller ikke jeg synes de var da, men det har sikkert sin grunn. Grindhaug skole ble et viktig knutepunkt for ungene fra Mosbro, Grindhaug, Hoste, Åne, Årvoll og Kjøsvolløs. Det ble bygget et fantastisk godt vennskap mellom ungene på disse feltene. Og kanskje hovedgrunn til dette er nettopp Grindhaug skole. Skal vi få et godt samfunn, så er nok vennskap og tilhørighet svært viktig. Jeg mener vi må ha et samfunn der vi har plass til alle, uansett hva nivå de er på. De gjør meg glad når jeg ser inne på sidene til Grindhaug skole. De har et slagord, eller i hvert fall en flott setning. Jeg har hørt at det er en flott sang i dag. Skal vi være venner? Smak litt på dette. Det er et flott ord. Det er flott ord. Skal vi være venner? Jeg hadde ikke hørt den sangen, og jeg synes den var kjempeflott. Videre kan jeg lese at elevene har plantet tre i forbindelse med jubileumet. Og hører vi på den råkule Grindhaug-sangen som ligger på YouTube, så står tre for skolen vår og kunnskap. Det er gjennomtenkt det de holder på med på Grindhaug skole. Videre så synger de, vi jobber godt, vi støtter de som trenger det. Så sier jeg tolker dette, så alle med og løfter hverandre opp, både lærere og elever. Skolen viser at de tar et viktig ansvar og engasjerer seg og jobber for å få inn penger til de som er på flykt. Altså skolen bryr seg og gir støtte til de som trenger det. Ja, målet ligger langt og fremme og stammene glatte som bare det. Vi vil møte utfordringer på veien og gli litt ned, men det er bare til å klatre opp og se fremover, så går det seg til. Dette gjelder for både elever og lærere og alle oss andre. Og til slutt så vil jeg bare si at vi er like flinke fremover til å vise at vi er glad i skolen vår og arbeidsplassen, og at alle ansatte, elever og foreldre tar ansvar, så vil man Grindhaug skole i mange gode år. Lykke til videre med jubileumet og fremtiden. Stå på alle sammen. Takk for oppmerksomheten. Tusen hjertelig takk, Brian, for en kjempeflott jubileumstale.
kjempestolte både på Skuel sine vegne, men også på Karmøy sine vegne, at du er så stort musikktalent, og vi gleder oss til å følge din utvikling videre. Tusen hjertelig takk til Kristine Langeland. Thank you.
å se på det, og vite at Karmøy kommune er fornøyd med jobben, og vi er overbevist om at dere er viktige. Vær så god. Jeg er 9 år, jeg går med 3A på grunnskole. Jeg liker skolen, men det beste faget er matematikk, sløyd og skriving. Jeg liker fellessamling, å synge, danse og spille teater. Når jeg består, har jeg lyst til å bli forsker. Hei, jeg heter Lotte. Jeg er 9 år. Jeg går i 3A. På skolen liker jeg kunst, og liker å sløyd og norsk. Jeg går på grunnskole. Der er det kjekt, fordi alle lærerne er snille og kjekke. I friminuttene liker jeg å leke med Martha V. og Caroline. Når jeg blir stor, vil jeg bli forsker og sykepleier. Denne skolen fyller 40 år, derfor har vi grunnskolejubileum. Derfor lager vi avis. Her på grunnen gleder vi masse, og her er det kjekt med trivelser. Venner skal være snille. Venner skal være hjelpsomme. Venner skal være... En venn er alltid i ditt hjerte, en venn lytter, en venn er alltid med deg. Grunnløg skoledikt. Skolen vår fyller 40 år. Vi heiser flagget på skolen vår. Skolen er fin, og den er min og din. Vi får det til, men vi trenger litt hjelp. Læreren vår er snill, Hege er snill. Gratulerer skolen vår, frem fra de at min trea. Grunnløy skole blir 40 år. Grunnløy skole er god og grei. Grunnløy skole er verdens beste. Alle liker seg på Grunnløy. Grunnløy er så kul og grei. Når vi kommer inn på Grunnløy, løper vi inn i klasserommet. Grunnløy skole. Grunnløy er så kul og 40 år. Det er den beste skolen vår. Grunnløy skole er den best. Vi blir den, nå er det best. I festen har vi brusekake, som foreldrene liker å bake. Grunnløy skole blir 40 år, den er ikke gammel. Vi har en kjekk rektor, og hun møter Hege. Jeg er så glad hun ikke ble en lege. Og vi bestilte dette været før jul, og så kom det akkurat i kveld. Helt utrolig. Her ser dere gjengen som er oppdra barna deres, og bestebarna. Nå har vi alle samlet på en plass her. Håper de gir de fred. Vi skal synge en sang. Brian har nevnt treet vårt, som vi har i Grinner-logoen. Og vi har spunnet videre på det treet. Og alle eleverne våre er en eller annen plass på det treet, enten i toppen eller nede og klatre. Men alle skal opp til slutt, før de begynner på Åker ungdomsskole. Jeg har lagt en liten sang som går på akkurat dette. Været er liten, men viljen er stor. Ideen var frø som veks opp av jord. De barna vi har på skolen i dag skal veksa og trivas og bli til det glad. Det største av alt, og som sier seg selv, og den som kjem rekende sin på i fjøl, skal lære av samhold med andre er bra, at tilegna kunnskap er det beste å ha. Ulike barn, og jeg sitter seg i det, men
langt fra tagende munn. Vær stille, ei røkter et lite sekund. Et barn som strever med fag og med syn. Har tanker og spørsmål som gjerde på. Høgt opp i treet, høyrdes det rop. At de som nede må skynda seg opp. Ei grein skal forbi og komme forbi. Men et hjelm skal vi laga et tryggare sti. Alle hver dag. Det er hverandre sak. Det frøen som det skal bli til et tre. Med djupaste røter og frukten den ved.
Thank you.
skoleslekt er, og frem til i dag, hvordan folk så ut og førte seg. Så vi starter med 1970-tallet. Her ser vi to flotte eksempler. Vi ser en Arve Fartinstad, kledd i en fantastisk flotte grønne skjorta med bling. Og en litt for stramme slengbuksa og litt for høye sko. Sammen er Vågen i Stueland i nytt hår, og alt fra korte shorts og høye sko. En Fonda, Synnøve Holmarsen. Ja, du vet ikke om det er noe av det beste jeg hadde kalt i dag. En Fonda var jo greie, men jeg synes denne teisen var noe herlig god, jeg da. Men hvis da dere ser at jeg kunne sveie litt sånn, så er det bare for jeg ikke klarer å puste. For at du var med, sa at jeg måtte ha beltet helt oppi her. Så da hvis dere bare ser at jeg er litt sånn, så er det bare luftinntak. Ja, det er ikke vanskelig å vite at vi kom til 80-tallet. Jeg synes vi var stål også, he? Ja da. Men det var mye kjekk på 80-tallet. Glansen kom til, blant annet meg og Vidar. Så det var noe det gjort. Tennissokker og mokasiner. Aha, var store, tror jeg. Ballgensi. Mange vet nok helt sikkert hva en ballgensi er, så det er ikke snakk om okra idrettslag. Da sto det rett og slett bare ball. Så enkelt, enklere er ofte det beste, egentlig. Hei igjen. Vi satt og funderte på 90-tallet og fant vi ut. Det var jo egentlig ikke noe spesielt. Alle så jo fele ut om. Men jeg snakket med en VA-bu. Skal ikke si hva han hette. Torres. Han sa det at på 90-tallet på VA så gikk vi skinnvest. For det har de gjort siden 50-tallet i Tromsø og Trondheim, så da er vi ganske godt i mål. Vi skjønner 90-tall. Teigen var med i Grand Prix. TV2 begynte sendingene sine. Og vi som var heldige så hadde naboer som hadde parabolantenner. Så fikk vi det første møtet med engelske tegnefilmer. Mest det hele døgnet. Det er jo det vanligste som finnes i dag. Og det største og skumleste moteplagget som kom for oss mannfolk, det var noe som heter Buffalo-sko. For vi hadde gitt joggesko hele livet, og plutselig så var vi 15 cent høyere uten noen form for kroppskoordinasjon i 16-årsalderen. Og musikken var nok så skremmende til å begynne med, for da kom det masse rap og hiphop og greier fra USA. Hiphop, ja, det var det en. Men så kom det en fantastiske ting. Så kom Spice Girls. Scary Spice, det var jeg forresten. Og det preget også litt av motebildet, for jentene begynte plutselig til å gå med korte topper og alt for små bukser. Og så kom 1993, året der alle var sinte i USA, og alle gikk i flanellskjorter og så hele skuffa ut. Vi har heldigvis ingen av deg på scenen i dag, men nå skal vi få to fantastiske eksempler på hvordan... sånn som det kan se ut. Mine damer og herrer, ta vel imot Camilla og Ludvig. Det var noe Sevland Spice og med, og Oddemyr Spice.
flott rutete kjørt og buffalo-sko. Og de skremmende fargene vi husker så godt. Og Ludvig han har rett seg fantastisk for anledningen med merkeklær på Adidas på treningsbuksa. Sjelden har det vært så fine folk fra 90-tallet på scenen. Grinne ut. Stor applaus til Camilla og Ludvig. Jeg synes dere var knallflott, jeg altså. Det må vi bare få se. Det er siste skrik. Ja, hva? Det er jo alltid det, har du sagt. Det er fint. Ja. Ja. 90-tallet, ja. Ja, det var, nå var det slutt. 2000. 2000, vi er jo for så vidt der ennå, men 2000 har jeg lært fra en sånn der sop ihop. Med litt sånn indianer, swish. Du hører det liksom litt når du går swish. Ellers var det ganske stillige ord. Og 2000, ja. Jan Teigen, han gir seg jo ikke, så han er med. Klart å sikre seg en plass igjen. Det var mye hiphop og kosetid, som vi skal få lov å se. Så hvis jeg kan få opp og se mine to gode hjelpere, Anita Rasmussen og Tøres Vesterheim. Er du klar? Jeg vet ikke om at du sier til ungene rundt deg at du må heise opp også de føres, men holde godt på den serien. Kan få en liten applaus for han kjekker, så det kommer smygende ser hun også, så blir det bra med bukser. Kom igjen. Ja, jeg ser det. Jeg vet ikke helt at du har sluppet det ut heller, men det er greit for det. Pappa! Nå har vi jo på en måte hatt den der litt løgne delen, synes jeg da, for sånn. Neida, de er ikke løgne i det hele tatt. Nå skal jeg stille et spørsmål til alle ungene som er her i dag. Og ungdommene som snart skal begynne på ungdomsskolen. Synes dere de som står her utenom meg og hun på en husen over der da, ikke oss? Men synes dere de andre så litt løgne ut? Ja! Synes dere de så går så forskjellige ut? Ja! Ligner de brokke? Nei! Og det som er litt skummelt av og til, når dere ser sånn, de er som har litt annerledes klær. De er når de snakker litt annerledes. Oppfører seg litt annerledes. Noen av de her gjør det. Men vet du hva? Det kan være de kjekkeste folkene i hele verden når vi kjenner med. Kanskje kan dere leve nye leker, dere kan få nye venner, dere kan oppleve masse fantastiske ting som dere ikke gjorde før. Og der synes jeg Grindhaug skole har vært helt eksepsjonelle med tanke på mobbing og inkludering av folk og venner, og sett stor fokus på at alle skal prøve å være i lag og godta en annen for det de er. Og det er vi som foreldre her, vi setter umåtelig pris på at dere setter ungene våre så høyt og lærer de verdier som er uhyre viktige. Så tusen takk til lærerne på Grindhaug skole, og tusen takk for oss på scenen, og ha en fantastisk kveld i dag. Thank you.
would be good.